الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. All prisoning tilkommer Allah, Herren over alle skapninger. Vi lovpriser ham og takker ham for å ha velsignet oss med islam. Vi lovpriser Allah, vår Herre, og takker ham for å ha velsignet oss med iman, troen. Vi lovpriser Allah og takker ham for å ha velsignet oss med Koran. Vi lovpriser ham og takker ham for de mange nådegavene, for de mange velsignelsene han gir oss hver dag. Han gir oss velvære, han gir oss velstand, han gir oss fred. Han gir oss mange, mange velsignelser. Sannelig, vår Herre Allah er generøs. Sannelig, vår Herre Allah er miskunn. Sannelig, vår Herre Allah er nåderik. Måtte Allahs fred og velsignelse være med Allahs siste profet, Muhammed. Allah sendte han for å føre menneskeheten fra mørke til lys. Allah sendte han for å veilede oss til enhver ting som er godt for vårt jordiske liv og for det neste livet. Allah sendte han som en barmhjertighet til alle skapninger, som han sier i Koranen i kapittel nummer 21, vers 107, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Så lovet være Allah, for han gitt oss æren av å være en del av profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam sin nasjon. Og måtte Allahs fred være med hans familie og hans følgesvenner, og med enhver som følger i hans vei inntil dommedagen. Kjære alle sammen, kjære muslimer og kjære ikke-muslimer, vi lovpriser Gud for det første for å ha samlet oss her i dag. Og jeg sier tusen hjertelig takk til alle dere, både muslimer og ikke-muslimer, som har på kort varsel mobilisert seg og samlet for å vise det hatet som skal prekes nå om en halvtimes tid her. At vi skal møte dette hatet med samhold. At vi skal møte dette hatet med fellesskap. At vi skal møte dette hatet med å vise at vi muslimer er en del av dette samfunnet. Muslimene, vi er ikke noe trussel. Muslimene, vi har vært her i Norge nesten i et halvt århundre nå. Vi har noe å si i dette samfunnet. Vi har noe positivt å bidra til dette samfunnet. Og det skal vi snakke om i dag. Kjære alle sammen, ingen som følger samfunnsutvikling og den debatten og de siste trendene som har vært rådende i vestlig samfunn, ingen kan overse at det er et økende muslimhat. Det er mye islamofobi. Det er mye snakk om at muslimer er ditt, og muslimer er dett. Islam er terror, og oppmuntret til terror. Islam er det og det. Islam er voldig, og så videre, og så videre. Og vi har et prakteksempel nå, med Sion, som kaller muslimer for å være mordere, som kaller muslimer til å være forbrytere, og som sier, jeg siterer fra en artikkel fra deres nettside, at det eneste fornuftige svaret, sier de, på islamhat, altså hatet fra islam, og intoleranse, og dokumenterte voldsvilje, er umiddelbar deportering av sharia-folket, altså muslimer. Og så står det der også at barbarer som er oss muslimer, ifølge dem, må stoppes med den nødvendige mengde motvold. Subhanallah! Hør dere, barbarer, altså muslimer, må stoppes med den nødvendige mengde motvold. Er ikke dette oppmuntring til terror mot oss muslimer? Er ikke dette oppmuntring til vold mot muslimer? Er ikke dette oppmuntring til hets mot oss muslimer? Og ikke bare det, jeg siterer videre, at de sier, vi må være beredt til å kjempe både med ord, handlinger og om nødvendig med våpen for å bevare nordmennenes lands norsk. Er ikke dette en kriserklæring, folkens? Jeg appellerer og snakker til ikke bare oss muslimer som har samlet oss her i dag.
Jeg snakket i storsamfunnet. Hva syns dere om denne retorikken? Er ikke denne retorikken som drepte 77 uskyldige liv den 22. juli 2011? Eller har vi glemt, folkens? Har vi glemt at det som var som gåbrun og bakgrunnen for den terroren som virkelig rammet Norge og ristet hele landet? Og vi hadde ikke sett noe maken siden 9. april 1940, når tyskerne, når nazistene, erobret Norge. Vi har ikke sett noe maken til. Vi skal tilbake, faktisk, til terrorregimet av Adolf Hitler og hans okkupasjon av Norge, som varte fra 9. april 1940 til 8. mai 1945, for å finne noe lignende. 77 liv gikk tapt uskyldige. Og vi sender varme tanker til de etterlatte. Vi har ikke glemt dere. Og vi sier fra nå, her, muslimer, vi sier fra denne preken, fra denne jumma, som er den viktigste dagen i uken for muslimer, vi sier at hvis det ikke gjøres noe med dette hatet, hvis det ikke gjøres noe med denne propaganda, hvis det ikke gjøres noe med den hesten, hvis det ikke gjøres noe med denne rasismen, hvis det ikke gjøres noe med denne islamofobien, hele samfunnet, jeg håper alle sammen kan lytte til, vi må være da klar at vi kan få enda flere katastrofer i fremtiden. Men det som gir meg håp er slike samlinger. Det som gir meg håp er denne mobiliseringen. Og det som gir meg håp som muslim, er at de er ikke den eneste til å være bekymret. Ikke muslimene er også bekymret. Forskere har forsket og faktisk har statistikk at det er mye muslimhat. Det er mange fordommer der ute i samfunnet som må virkelig kontres, som må virkelig besvares, som må virkelig tales imot, for at vi skal avverge at noen som kanskje er ustabil skal lese denne slags retorikken som står på Sian sin nettside, og virkelig ta det bokstavlig og tid til terror. Kjære alle sammen. Sian sier at vi muslimene må deporteres, sendes ut av landet umiddelbart. Og de sier at vi er en trussel. De sier at vår religion er ikke forenlig med norsk samfunn. Vi har ikke noe plass i dette samfunnet. La oss nå se på hva er islam egentlig. Islam betyr det å underkaste seg Allah. Det er det å være hengiven til Gud. Islam har i fokus at et menneske skal bringes nærmere Gud. For vi muslimer tror at det er nettopp dette Allah har skapt menneske for. Allah skapte menneske for at vi skal tilbe Allah, vi skal tilbe vår Gud. Og Allah har gjennom hans profeter kalt oss til dette her. Det er det som er essensen av islam. Men islam handler ikke bare det. Islam lærer oss at Allah også elsker å se den beste form av oppførsel, den beste form av atferd i oss muslimer. I oss muslimer. Og derfor ser du i Koranen, har du et vers, for eksempel, i sura nummer 41, surat Fussilat, vers 34, der Allah subhanahu wa ta'ala sier, idfa' billati hiya ahsanu. Når du blir behandlet dårlig, sier Allah. Når du har en dårlig behandling til og med, Allah oppmuntrer oss til å svare tilbake med det beste. Til å svare den dårlige behandlingen med det beste. Og dette er en appell til alle muslimer. At vi muslimer må leve etter sånne vers. Ikke la disse handlingene av Sian fremprovosere ukloke og gjerninger som skal falle mot oss. Og derfor jeg sier ifra godt, klart og tydelig i dag, kjære muslimer, salte ungdommer. Ikke utarger i dag. Hold sinnene. Ja, det de gjør er sårende. Det at de brenner Koran og snakker veldig dårlig om vår religion og vår kjære profet sallallahu alaihi wasallam er. Det er krenkende, og det sårer oss. Men hvordan skal vi svare? Hva er det beste svaret? Det beste svaret er dette. Det beste svaret er det jeg snakker om.
at vi skal fremme de gode verdiene av islam. Vi skal fremme det sanne bildet av islam og vise hva islam er for noe. For i vold er ikke noe som vi er tjent med. Det skal bare eskalere, og det skal bare slå mot oss og slå mot vårt omdømme i samfunnet. Og derfor må vi se at selv profeten, fred være med han, og jeg startet min preken ved å sitere et vers som er i sura nummer 21, vers 107, at Allah kaller han for å være en barmhjertighet for alle mennesker og alle skapninger. La oss se i hans liv. For det er det han sier, at han var en morder. Han var en som drev med folkemord. Han var en som oppmuntret hans følgere til å være morder og drepe og bare drepe og drepe. Var det slik profeten sallallahu alaihi wasallam var? Virkelig. La oss se. I en hendelse der profeten, fred være med ham, tar tilbake hans hjemmeby, gjenerobrerer Makka. Og denne byen som er hans hjemmeby, det er den byen der han ble kastet ut. Der hans følgere, de første følgerne hans, ble torturert. Noen av dem ble drept. Mange av dem måtte flykte, og han selv måtte flykte for hans liv. Når profeten etter nesten 9 år kommer tilbake, mannsterke, med hans hær, med hans følgere. Og han har all makt i hans hånd. Han har all makt i hans hånd. Virkelig, hvis profeten var en som drev med mor, la oss se hva han gjorde. Sallallahu alaihi wasallam, si sallallahu alaihi wasallam, kjære muslimer. Profeten, fred være med ham. I det alle disse høvdingene fra Quraysh hadde samlet seg. Og de var redde. Hva skulle han gjøre? For vi drepte hans følgere. Hva skal han gjøre nå? For vi husker hvordan vi hånet han. Vi hånet hans følgere. Vi drepte hans følgere. Vi kastet dem ut av deres by, av deres hus. Hva skal han gjøre? De var veldig engstelige. Og profeten selv spurte dem. Hva tror dere? Hva tror dere jeg skal gjøre med dere? Inshallah, vi skal nå høre snart hva var svaret og motsvaret. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Lovet være Allah, måtte Allahs fred og velsignelse være med hans siste sendebud, og alle som følger i hans fotspor. Kjære alle sammen, jeg prøver å tegne et bilde for dere, et sant bilde, av hvem Muhammed, fred være med han, var. Av hvem vi følger, av hvem vi elsker, av hvem vi er stolt av å være hans følgere. Profeten, som jeg fortalte, han er i hans hjemby tilbake etter nesten 9 år, etter forfølgelse av hans følgere, etter tortur som han ble utsatt, og hans følgere ble utsatt, og noen av dem ble drept. Så alle var engstelige og redde for at han skulle være hevngjerrig. Og profeten, i det han spør, hva tror dere at jeg skal gjøre med dere? Se, selv de ikke-muslimene der og da, de visste at profeten var ikke en morder. Profeten var ikke etter blod. Han var ikke en blodtørstig morder. A'udhu billah. Hva sa de til ham? De sa, du er en bror, en generøs bror. Akhun Karim, du er en generøs, beæret bror fra vår bror, altså din far, Abdullah. Så vi håper det beste fra deg. Faktisk, det er dette. Det er omdømmet til profeten til og med før han ble profet. Han ble kjent for å være as-sadiqul amin, den sannferdige, den troverdige. Han som hadde den beste oppførsel blant folket i Makka. Så profeten faktisk, han sa til dem, idhabu fa antum at-tulaqa. Gå, jeg skal ikke gjøre noe med dere. Jeg skal si det samme som Yusuf sa til hans brødre. La tathriba alaikum. Det er ikke noe hevn på dere. Jeg er ikke sur. Jeg skal ikke ta noe hevn på dere. Jeg skal ikke ta noen av dere. Bare gå.
Bare gå. Dette profetens barmhjertigheter. Som disse folket, disse islamofobe, rasistene sier at han var en morder, og vi også følger han i hans fotspor. Noe av det siste jeg vil snakke om, kjære muslimer og ikke muslimer, og det er at hvis vi lar Sian holde på med det de gjør, hva slags effekt og konsekvenser, og hva slags signaler sender vi ut i dette landet her? For vi har sett at slike markeringer, når det går uimotsagt, når det ikke møter noe motstand, og det hjelper ikke at motstanden kommer bare fra oss, for vi har sett at den retorikken som Sian preker er livsfarlig. Den er farlig. Den drepte 77 uskyldige mennesker den 22. juli 2011. Og takket være Gud at en lignende massakre ble avverget august 2019. Og samme ideologi, samme propaganda, var det som inspirerte en ung etnisk norsk gutt fra Bærum til å gå mot en moské. Så poenget er at hvis vi ikke gjør noe med denne retorikken, det er farlig ikke bare for oss muslimer som er de som er i sikte, men det kan gå utover hele samfunnet. Og det har vi sett, folkens. Det har vi sett at hvis man tillater sånn retorikk i et samfunn, det senker standard for hva som er akseptabel. For jeg ser dere bak. Hva ser dere bak dere? Det er en moské, er ikke det? Kan dere tro at denne moskeen, i et innlegg hos Sian i en gruppe på Facebook, i fjor eller for i fjor, folk skrev, bokstavlig talt, spreng dritten. Spreng hele greia. Og det var klare ord. Du kan ikke tolke dem noe annet. Du kan ikke tolke det. Det sto der, bom, hele greia. I lufta. Men hva skjedde? Når vi anmeldte disse forholdene, det var igjen svar at dette er tillatt innenfor ytringsfriheten. Så spør vi, hvis et annet trossamfunn, og det er bare for å spørre, hvis et annet trossamfunn hadde mottatt slike trusler, skulle samfunnet, storsamfunnet, og særlig politi, påtalemyndighetene, skulle de akseptere sånne ytringer? Nei, absolutt ikke. De skulle bli slått hardt ned på. Så, hvis vi tillater, igjen spørsmålet er, hvis vi tillater sånne ytringer, at de går uten at de møter noen reaksjoner, hvem kan gi oss da en trygghet at virkelig det ikke skal skje at noen finner på å bombe en moské? Det er det spørsmål. Kjære politikere, kjære dere som har makt, dere må tenke på det her. Det er ikke noe tull, det er alvor på alvor. Og derfor vi har mobilisert alle sammen for å si at dette er ikke greit. Det er ikke greit til å terrorisere noen i dette samfunnet. Det er ikke greit til å krenke minoriteter. Det er ikke greit at våre barn, muslimske barn, skal føle seg truet, skal føle seg underdanig, skal føle seg uvelkommen. Fordi sånn retorikk som Sian står for, det skal resultere i mer muslimhets. Det skal oppmuntre folk som har rasisme, islamofobi, når de ser at ingen skjer med disse her, de skal ta det her, og de skal legitimere deres handlinger. Og det ser vi. Det er mye diskriminering der ute mot muslimer. Det er mye hets mot muslimer, både på skole, i arbeidslivet, og på jobb, og så videre. Og slike markeringer er med på å støtte det. Slike markeringer, hvis man tillater det, og man lar det skje gang etter gang, gang etter gang, sånn skal resultere bare i bare mer kaos. Og det har vi sett, folkens. Det har vi sett med det som skjedde i England. At det var en tragisk hendelse som vi fordømmer med alle mulige ord. Der noen små jenter ble drept, knivstukket. Og det gikk deretter riktig at det var en muslim som sto bak. Hele den byen ble omvandlet til nesten
et kristent sted. Igjen, hvorfor det? Fordi det gikk riktig at det var en muslim som stod bak. Og vi muslimer, vi er klare. At vi tar avstand fra enhver ekstremisme. Vi tar avstand fra enhver ekstremisme. Og det er urettferdig. Og det er urettferdig å bruke en persons handlinger og kaste det på en hel befolkning. Kollektiv skyld er ikke riktig. Det er ikke riktig. Og det lærer Allah subhanahu wa ta'ala. At ingen skal bære noen andres byrde. Enhver som gjør en ond gjerning, det er på hans kappe, ikke på oss. Men se hva som skjedde i England, folkens. Og det er igjen enda et eksempel på at det er et stort voldspotensial i slike propaganda, i slik retorikk, som virkelig kan resultere i store katastrofer. Men jeg håper fra denne fredagen, fra denne markeringen, fra denne tilbedelsen som vi skal gjøre foran Allah, at vi skal ta avstand fra slike retorikk. At vi sammen skal jobbe sammen med samhold, for at vi skal ikke ha slike ting i vårt samfunn. For det er ødeleggende. Og det har vi sett. Vi trenger ikke å resonere. Vi trenger ikke å spekulere på hva som kan skje i fremtiden. For fortiden har lært oss hva som kan skje hvis man tillater sånn retorikk. Så vår appell her i Imamsenter er at vi har mobilisert muslimene. Alhamdulillah, takbir. Vi har mobilisert ikke-muslimer også. Og vi takker alle sammen for å ha hørt på vårt kall, for å ha vist samhold. Så slik er Allah subhanahu wa ta'ala har beskrevet oss troende, at vi er sammen. Vi skal være brødre. Vi skal stå sammen. Og vi skal stå sammen for det gode. Vi skal jobbe sammen for det gode. Vi skal jobbe sammen for det beste for alle mennesker i dette samfunnet. Og jeg håper at denne markeringen, denne jum'a, denne tilbedelsen, sender et godt signal ut i samfunnet på hva vi muslimer står for. Allahumma aghfirna dhunubana, wa kaffir anna sayyiatina, wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ahfaz islamana, Allahumma ahfaz islamana, Allahumma a'izzal islam wal muslimin. اللهم احفظ إسلامنا اللهم احفظ من سوء الماكرين اللهم احفظ من سوء الماكرين اللهم احفظنا من كل سوء ومكروه اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم احفظ مساجدنا وسائر مساجد المسلمين في هذا البلاد اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين اللهم نفس كروبنا وكروب المسلمين اللهم فرج هموم المهمومين من عبادك الصابرين في غزة اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم أفرغ عليهم صبرا اللهم انصرهم اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تحفظ إسلامنا وإسلام آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا ووفقنا لما تحبه وترضاه اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وصلى الله وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة